Et helt liv i idretten og i frivilligheten har lært meg at idretten er større enn seg selv. Idretten har et samfunnsoppdrag og en egenverdi. Idrettsglede for alle leves i klubbene og idrettslagene hver eneste dag. Det er der aktiviteten foregår. Det er der vi skal sørge for at ressursene flyter. Det er der kvalitet finner sted. Idrettsutdanningen på NIH har lært meg til å forstå at kunnskap er helt avgjørende for å gjøre de riktige tingene riktig. Og det er også sånn at idretts- og ledererfaring som jeg har hatt, enten å sitte i styret her, jobbe i NIF eller i fotballforbundet, eller for den saks skyld har trener- og ledererfaring fra alt fra jente 10 på Kjelsås til å vinne tippeligaen med Vålerenga eller være manager for hockeylandslaget, har lært meg hvor viktig det er at vi holder fast ved verdiene. Og at vi spiller på lag. Samtidig har det lært meg hvor utrolig viktig det er at vi har kunnskap om frivillighet. For å få gjennomslag, forbedrede rammevilkår. Det er idrettspolitikk og ikke partipolitikk. Et arbeid med internasjonale organisasjoner og i internasjonalt næringsliv har gitt meg også troen på målrettede partnerskap. Og kjære venner, vi må samlet utfordre hele internasjonal idrett med de verdier som vi vet må ligge i bånd i forhold til idretten, og retten til at alle skal få sjansen til å delta med sine forutsetninger. For det er nemlig likeverd og likestilling som er selve utgangspunktet for å bekjempe ulikhet i samfunnet. Og det kan ikke være slik at økonomi bidrar til at folk ikke skal få oppleve idrettsglede. Det er min største motivasjon for å ville ta på meg vervet som tillitsvalgt. Sammen med dere.